De sandbildene du nå får se, har siden jeg så 2019-oppsetningen første gang, vært uløselig knyttet til denne oppsetningen om Peer Gynt, hans liv og ugjerninger. Bildene til Morten har alltid fascinert meg. Morten er selv forsiktig med å si hva han ser i egne bilder, så det blir opp til meg som betrakter å se mine egne motiv i dem. Det som blir beskrevet og sagt her, er hva jeg ser og føler. Disse bildene får meg umiddelbart tilbake til scenekanten og inn i Peer Gynt sitt rike i fjellene ved Gålåvannet. Det du nå kommer til å se er helt sant, alt sammen. Det er hverken tøv eller tant, og det er ingen skytteløgne. Det er kun naturens eget verk, det er bare sang. Ser du et kor? For meg er dette stemmer i mørket, et kor av karer. Jeg har hatt gleden av å se flere oppsetninger om Peer Gynt på Gålå. Alltid en fornøyelse. En litt frynset Per er nå lyst fredløs og må gjemme seg i skogen. Solveig og den uttrykksfulle indre Per danser seg vakkert gjennom hele forestillingen. Om ikke alle bildene knytter seg til en scene i forestillingen, så knytter de seg for meg til den handlingen som foregår i diktet. Trond i Valfjell, Bård og Kåre. Trøllpakk, vil du ikke sove i armene våre? Tre seterjenter på vei hjem etter en heftig natt med Per. Gå utenom, sa Bøygen. Noen som lurte på hvordan Bøygen så ut? Ikke nå lenger. Her kommer en rekke med slaver bak noen livegne. Trollungene, troll, vær deg selv nok. Kanskje bor det troll i oss alle. Godt å vite at troll kan temmes, selv om noen mennesker tilsynelatende ikke lar seg temme. Jeg har hatt noen minnerike turer i Rondane, noe som også bidrar til å gjøre dette veldig sterkt for meg. Noen trolljomfruer som lokker med lys i mørket. Anitra danser. Noen av bildene bidrar til at enkelte scener er lettere å se seg selv. Fjærlete dansende piker fra samme akt. Per storhetstid nærmer seg nå slutten, men først blir han kåret til keiser av Gyntiana av Dårekisten, en oppsamlingsanstalt i Kairo. Dårekistelemmer, det er dem som valgte Per til folkets keiser. Ofte er det ikke hva bildet viser, men den assosiasjonen jeg får som kan ha en forbindelse med hva jeg ser. Per på båten på vei hjem fra Marokko. Fortsatt er han rett i ryggen, men han er blitt en gretten gammel knark. Har lært lite av sine feiltrinn. Utenfor norskekysten kommer skipet utfor en storm og forliser. Per begår atter en ugjerning, men han redder seg selv. Enhver er som kjent seg selv nok. Et likfølge i stille vandring mot noe som ligger der fremme. Her stedes han som hogg av seg sin finger i skogen til hvile. Ja, tenke det, ønske det, ville det med, men gjøre det, det kunne jeg ikke. Jeg er knappestøper, du skal i min skje. Men Per ville slettes ikke støpes om. Bildet her gjenspeiler en minnerik scene, også takket være Snøhettas virkningsfulle vannspeil. Hva er det å være seg selv i grunnen? Per møter Solveig igjen, sin store kjærlighet. Hun har bevart et bilde av den han kunne vært. Her i deres omfavnelse. Endelig er Per trygg.